Da jeg kommet til veis ende med min elektriske reise, men elflyrevolusjonen har så vidt begynt. Vil det være mulig å fly uten utslipp i 2030? Absolutt. Vil det være sikkert? Definitivt. Ingenting annet vil det være tillatt. Vil teknologien være der? Det vil den, og den er allerede langt på vei. Vil lufthavnene være klare? Det vil de. Det har Avinor lovet. Er det politisk vilje? Den politiske viljen er der. Nå må vi bare satse. Og etter å ha pratet med Widerøes ansatte, er jeg overbevist om at de står klare til å ta oss imot, og de gleder seg. Tusen takk til alle som har bidratt til å gjøre meg litt klokere på min elektriske reise, og ikke minst takk til dere seere. Tenk så spennende at lille Norge med Widerøe spissen er sentrum for fremtidens luftfart. Dette har vært kjempespennende, og jeg kommer til å følge med videre. Det håper jeg også dere gjør, og når Widerøe kommer med den første nullutslippsflyvningen, står jeg klar til innsjekk.